Det er lenge siden at jeg ble utfordret på å hoppe I sjøen. Men jeg skal gjøre et forsøk I dag på å ta utfordringen. Så jeg kommer fra Budapest. En liten hopp I havet forestilling. Jeg utfordrer ingen. Jeg synes alle sammen skal gi etter evne til kreftbedrening. Man skal stemme på VG-lista til sortlær. Flott tiltak som jeg har fått med på her fra vakre unger.